Hei, godt nyttår til deg, 2023. Jeg hadde en idé eller en forutsetning, et nyttårsforsett. Jeg er ikke så veldig fan av det egentlig, men at jeg skulle publisere mer på YouTube. Jeg ser jo det faller inn en abonnent her og der, så jeg syns det er kjempekoselig å se at folk liker det innholdet som jeg allerede har produsert. Og tanken var at nå må jeg faktisk få ut fingeren og lage litt flere videoer. Så hva tenkte jeg før jeg lagde den her, hadde ingen sånn spesiell plan, men tenkte jeg, hva er det folk trenger å høre nå? Og jeg tror at det mange, kanskje du også, trenger å høre akkurat nå, det er at 2022, og kanskje enda 2023, starten på 2023, prøver å lære oss noe. Det er en sånn kollektiv greie ute i samfunnet nå, hvor det er ekstremt mye frustrasjon. Frustrasjon i forhold til energinivå, forhold til søvn, forhold til økonomi og forhold til retning i livet. Så det er veldig mange mennesker som er frustrert. Og det livet, i mitt perspektiv, prøver å lære oss og vise oss, er tålmodighet. Og en type tålmodighet som handler om at du ser ikke lyset i enden av tunnelen. Men du blir bedt om å stole på at det er der uansett. For det er det. Det er alltid det. Og de tunge, vanskelige periodene som veldig mange av oss går igjennom nå, det er hva jeg kaller en transition-fase inn til the next level. Hvis du ser på livet ditt som et videospill, så er det akkurat nå du går innom den hardeste løypa. Det her krever altså en indre styrke som du kanskje aldri har henta fram før. Og så lenge vi ikke tror vi har det, holdt jeg på å si, så er det så veldig lett å falle i den frustrasjonen og oppgittheten og meningsløsheten for mange. Trust me, jeg er ikke et unntak. Jeg har kjent veldig mye på mye av dette her sjøl. Når jeg bare tar meg litt tid til å gidde og prøve å forstå hva det handler om, så ser jeg veldig at det er en fase som vi må igjennom for at vi skal rett og slett komme opp og få det vi egentlig ønsker. Og det vi egentlig ønsker, mange av oss, det er trygghet. Og det er uansett om du egentlig ønsker deg kjærlighet, eller om du ønsker deg mer penger, eller hva det handler om, så det vi egentlig ser etter, det er trygghet og velvære, og det å ha det godt med seg sjøl. Og noen ganger da, så er det sånn at da må vi gi opp en del i livet for å komme oss dit. Vi må gi opp det vi tror vi trenger, eller det som har holdt oss trygge, da. Altså trygge i et perspektiv. For den indre tryggheten og det å vite at jeg er trygg uansett hva som skjer, det er en helt annen enn at jeg har en fast jobb, for å si det sånn, som skaffer meg trygghet i forhold til at jeg har mat på bordet. Så hvis du da går gjennom det her nå, så jeg kan ikke si en eneste ting som gjør at du ikke må gå gjennom det, for det må du. Men det som kan hjelpe, det er at det er et lys i enden av tunnelen for deg som tar deg selv på alvor, og som virkelig bruker intensjonen din om hva du ønsker deg. Altså ønsker du å finne fred med hva som er? Altså det er en veldig god intensjon, syns jeg. Finne fred med hva som er. For si, hvis du har fred, da, så har du fred. Og det er alltid lov å falle litt inn og ut og bli frustrert og sint, og så cry it out. Mange av oss trenger faktisk å legge oss ned og grine litt akkurat nå. Så lyset er i enden av tunnelen, selv om du ikke kan se det. Og selv om usikkerhet er en stor del av livet akkurat nå. Eller har vært. Det blir bedre. 2023 er et lettere år enn 2022 for mange, sånn astrologisk sett og spirituelt sett. Så la oss henge oss fast ved det og fokusere på det. Så ønsker jeg deg masse lykke til med uansett hva du går gjennom. Takk for at du så på. Masse kjærlighet til deg. Ha det.